Jeg heter Henrik Westgaard. Jeg kommer fra Kristiansand og spiller håndball i Drammen håndballklubb. Hei, jeg heter Goran. Jeg kommer fra Kroatia. Jeg er keeper i DHK. EB skal dele ut en drakt, og nå skal vi trekke de heldige vinnere. Vil du begynne, Goran? Vær så god. Is it possible that I get this glassverk? Glassverk? Handballgute? Ja. Glassverket. I take it as you are. Glassverket. Si glassverket. Glassverket. Ja, håndballgutter. Ja, det er gutter, ikke jenter. Ja. Ok. Glassverket, håndballgutter, 2001. Så blir det. Ros Spikkestad, 2006. Gratulerer. Ilros Guter, 2008. Gråbein, 2001. Konnerud Guter, 2004. Ja. Ja. Riktig. Ja. Og de neste heldige ungene som skal få drakt fra EB, det er Strømsgodset 2001. Gratulerer. Hokksund IL Håndball 2005-2006. Ha? Neste lag som vinner et draktsett fra EB, det er Åsiden IF Jenter 2003. Gratulerer. Hagen Lions 2007. Og de heldige vinnerne kan hente draktene sine i Drammenshallen den 24. november, når Glassverket skal spille hjemmekamp mot Tertnes. Lykke til. Lykke til.